Når vi dyrker egne grønnsaker, så ser vi raskt hvor mye svinn det nødvendigvis er før grønnsakeren kommer til butikken. Her i denne pallekarmen har jeg dyrket 14 kilo pastinakk. Av disse pastinakkene her tror jeg ikke det finnes en eneste i standardstørrelse eller standardform. Jeg har dyrket dem etter økologiske prinsipp, og har høstet i alle fall 3 eller 4 ganger så mye per kvadratmeter som det konvensjonelle landbruket. Og så mener noen i fullt alvor at det økologiske landbruket ikke er like effektivt. Snakk om å trykke skoen på feil sted. Forbrukerne skylder på mathandelen, og mathandelen skylder på forbrukerne, men konklusjonen er at bonden får ikke solgt den krokete maten. Vi trenger flere som dyrker sin egen mat, slik at vi får flere voksne, barn og matvarebaroner som skjønner at mat aldri kommer i standardstørrelse eller former, like lite som folk gjør det. Dyrke på, folks!